Hallo. Jeg heter Morten Brenner, og jeg skal vise hva jeg har i baggen. Jeg bruker Grip AX4. Veldig fornøyd med den. Så kjører vi bare på. Kan begynne med putteputtene mine. Da har jeg tre stykker av denne. Glow Pilan P2. Dette er hovedputteren min, som jeg bruker innenfor sirkelen. Så har jeg en til av de, som er veldig mye mest slitt, som var fjorårets putter. Og den bruker jeg nå til typiske langputter, sånn 12-15 meter. Så har jeg en tredjemann, som er nok så ny. Den er bare til oppvarming og sånn, så den liksom brukes ikke til noe. Kan vi ta kasteputtere. Da har jeg 1, 2, 3, 4 stykker. Kan vi begynne med den eldste. En gammel JK vi har, som jeg kjøpte for 4 år siden. Undersåbil. Så den bruker jeg til heisere, til flip up straight eller bare turnover. Så en gammel Skyguard 2. Den er done straight. Brukte den så godt slitt at den går bare rett frem. Så veldig digg. Så har jeg en 3-time Paul McBeth S-Line P2. Akkurat begynner den inn i baggen, tester litt. Den er ganske overstabil, så det er også digg å ha. Så har jeg en Aviar X3, som er dia med tannløs fra dragetreneren, som jeg digger. Dia Kjell Rune. Den er veldig overstabil. Null glad i, så den bruker jeg veldig sjelden, men hvis jeg må bare litt, og så bare få den til å dø i lufta. Så kan vi gå til midrange. Vi begynner med den første. En Rat. Star Rat. Dia Kjell Rune den også. Den bruker jeg hovedsakelig bare til forehand. Aldri brukt den til backhand. Til innspill og litt sånn 5-6 meter drives og sånn. Veldig digg. Så har jeg en Glow Kåserock. Den begynner å bli undersåbil, men jeg håper at den skal bli enda mer undersåbil. Sånn at den blir baggen. Per nå så er den ganske straight, litt flippy, men er veldig digg disk. Så har jeg en MD, Sealine MD, med tannløs på. Den er veldig straight, veldig digg. Kanskje favoritten i baggen per nå. Det er som å kaste en putt og bare gå lenger og enklere å kontrollere nesten. Så veldig digg. Så har jeg en Champion Rock 3. Den er straight og stabil. God disk. Kan brukes litt i vind. Med litt finish. Så funker det. Så har jeg en Champion Metalflake Gator. Som er, han er litt domy. Så han er ikke så paddeflat som veldig mange ønsker. Men jeg ønsker ofte å egentlig ha litt domy. For da er de er overstabile, men ikke fullt overstabile. De har litt mer glide i seg. Så du kan bruke de liksom litt mer ting enn bare å dunke ned. Så veldig fornøyd med denne. Så kan vi gå over til favoritdrivere. Så har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 favoritdrivere. Litt mye mer. Da kan vi begynne med det mest understabile. Det er en Star Overdrønner. Fikk jeg av Sindre Sørli, så takk for det. Da er jeg med tannløs, den også. Den er, ja, som alle andre rådrønner under spill. Brukte roller og litt sånn. Så kan vi gå over til mine T-Birds. Da har jeg en gammel
pre-flight number, Star T-Bird. Den er veldig slitt og veldig understabil, så den bruker jeg egentlig bare til high flip turns, bare turnover. Når jeg må ha litt mer lengde enn rådron og litt mer kontroll, bruker jeg den. Så har jeg en Star T-Bird til, med mitt trykk på fra i fjor. Den er veldig straight. Straight er litt understabil, så veldig enkel å kontrollere. Veldig glad i den, så den bruker jeg veldig mye. Så har vi en Star T-Bird til, som er ganske ny. Den ja, er straight med litt finish, sånn greit nok. Ikke noe spesielt med den, så håper den forblir i veggen egentlig. Så har jeg en Metaflake Champion T-Bird 3. Den ble overrasket nå at den var egentlig ganske overspill når jeg fikk den. Så i forhold til de T-Bird 3 jeg har kastet før. Men etter å få spilt den inn litt nå, så er den veldig straight med en bittelite finish. Så du kan egentlig bruke all flex, heisere, straight. Så de skal jeg veldig fornøyd med så langt. Så har vi en gammel 16 Fiber fra 2016. Den har jeg hatt i baggen siden 2016 når jeg kjøpte den. Og den er veldig understabil nå. Jeg bruker den bare til forehand, straight til forehandkast egentlig, med svake finish eller touchy forehands bruker han til. Kaster aldri backen med han egentlig, men hvis jeg gjør det, så er det high flip til turn og roller nesten. Veldig understabil. Men han har vært i baggen hele tiden, og jeg kjenner han veldig godt. Så jeg tror ikke den forsvinner ut heller noen gang, hvis ikke jeg mister han da. Så veldig god disk. Så har jeg en Champion Glow Fiber til. Den er veldig overspill. Bruker den egentlig ikke så ofte. Bruker den veldig sjelden på grunn av den er så overspill. Så bruker den bare hvis jeg syns mye vind. Ja. Så den oppfører seg som en nærmere en overspill flat top fiber. Så bare at den er litt domy på. Litt dome. Og da gjør at jeg liker den enda bedre. Så da kan vi gå over til mine distance drivere. Da har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6 stykker. Kan vi begynne med det mest understabile. Det er en gammel Avery Destroyer, som jeg husker ikke om jeg fikk eller kjøpte av Ola Stakland, eller Valle heter han vel nå, for ganske mange år tilbake. Den er veldig understabil med masse glide, så den bruker til typisk sånn heis og flip opp til turn, lange rollere for eksempel. Så hvis jeg er helt åpen, ikke noe far for noe eller noe sånt, så av og til så drar jeg opp denne for å banke på så langt som mulig. Så har jeg en, gammel Brinstad Destroyer. Den er ja, en god destroyer. Digger plastikken. Bruker til high flip, rolig turnover. Går veldig langt. Ja. En veldig god disk, egentlig. Så har vi en bottom stamp destroyer. Den er liksom straight og stabil. Ja. Hvis jeg banker på alt jeg kan, så får jeg kanskje litt turn i den. Går langt. Bruker mye til forehand, litt lengre forehand enn når jeg trenger sex fiberten. Så ja, det er en god disk, kan brukes til alt. Så har vi en 10-års jubileumsdestroyer. Den god dome. Den går sinnssykt langt når jeg treffer. Jeg er sinnssykt mye glad i den. Han var straight, egentlig overkant del stabil da når jeg putter den i baggen, men nå er han blitt ganske slitt. Putter den i baggen i fjor, og nå er han veldig straight. Kan bruke den til flex, heisere, egentlig alt det nå, akkurat som den forrige, så jeg skjønner ikke hvorfor jeg er to, men jeg vet ikke. Hvis jeg skal langsomt om hodet mulig straight med finish, så bruker jeg denne. Så har vi en destroyer til.
Det er en Grand Slam du tror jeg, fra, jeg vet ikke, 2017 eller noe sånt. Litt usikker. Den er ganske overspill. Den er ikke så brutalt overspill som de andre eksemplarene av dette rundet. Men den er stabil, så det er liksom min stabil destroyer hvor jeg bruker. Når jeg alltid må avslutte med litt grei finish, så bruker jeg denne. Veldig god disk. Så har jeg en Sealine Metalflake PD2, som jeg kjøpte av Fredrik Rundsjø for noen år tilbake, så han husker sikkert denne. Den bruker jeg aldri. Aldri, jeg vet ikke hvor far er i baggen. Eller jeg gjør det da. Men den er så brutalt overspill, jeg bruker den egentlig bare hvis det blåser 15 meter i sekundet. Da trenger han. Eller får en skip shots eller noe sånt, men det er kul de skal ha da. Men jeg bruker den aldri, så den er egentlig useless. Så har jeg en disk til. The Special One. Tilt. Den er akkurat som alle andre sier. Den er latterlig. Den er så overspill. Den er null glide. Men han er fast i begge min, for jeg trenger han faktisk. Han er så synssykt overspill at du kan kaste vanlig backhand highs, og så blir det en grenade. Samme forehand. Du kan kaste med flex. Han går. Hvis du kaster deg med rollerflex på backhand, alt du kan, så går han sånn. Nei, jeg sover selv, null glad, han vil bare ned. Og så er det litt gøy da, det Igel gjorde med at han kastet han opp ned. Det er litt sjukt, og det har jeg testet, og det stemmer. Han går ganske straight hvis du kaster han opp ned. Så det er litt kult. Det ene som er litt kjipt med han da, er jo det at han er jo sånn billig plastikk, så jeg vet ikke om dere kan se, men jeg har fått litt mye hakk på han. Jeg bruker han ikke så mye, men når jeg først gjør det, så blir det mye stygge hakk. Så jeg gleder meg veldig til han kommer litt sånn mer plastikk som tåler litt mer. Så. Det var diskene jeg hadde i baggen. Så kan vi se litt på alt annet jeg har. Da har jeg et par bagstacks. Har jeg i Kristiansand. Da har jeg den gamle Hisøy. Så er det noen vennegruppe. Så er Norgesteggen. Den er fantastisk. Den er fantastisk. Jeg tror jeg har spilt om han en gang eller sånn. Så tappte jeg. Så har jeg den gamle Dillesand. Ellers så har jeg den mest gjenkjennelige tingen i baggen min, den gode paraplyen. Den må alltid være med, en sånn Lucky Charm-greie. Kan aldri ha en bag hvor man ikke har plass til den. Så har jeg en vannflaske, må alltid ha. Et håndkle. En urge er jo er greit med litt sukker av det. Og så har vi lommebok. Mentos. Solbriller. Så har vi to minier. Da har vi denne, den er bare, bruker aldri, bare baggen, som en Lucky Charm og en kul greie. Den fikk jeg av Kjell Rune Virli, som er Dian, hvor det skulle med BE og en atomsopp, så skulle liksom betegne Brenna Explosion da. Så det var en gave jeg fikk av han. Jeg setter veldig pris på han, og veldig kul å ha med seg hele tiden. Så takk for det, Kjell Rune. Så har jeg min Lucky Charm Mini. Jeg spiller allerede en turnering uten denne. Den er min første mini jeg noen gang kjøpte. Det er å spille turnering uten denne, som, da kan jeg egentlig bare hive frem med baggen. Det går ikke. Så jeg må bare takke Christian Wernegård som solgte meg denne. Solgte denne til meg for rundt 6 år siden. Så takk, Christian. Så har vi en dirtbag. Det er viktig å ha når det, er litt sånn, når det blir litt fuktig, når sommeren kommer, det er litt fuktig vær og litt sånn. Og litt varmt og klamt, så er det veldig godt med en sånn. Så har jeg en tusj. Så har jeg disc dies. De bestilte jeg, og jeg visste ikke om det egentlig kom til å være så gøy å spille med dem, men fant ut vi testet med noen andre, og det var dritgøy å spille, så jeg anbefaler folk å få tak i dette. Jeg kjøpte to pakker bare sånn i tilfelle jeg skulle miste.
Så, ja, og så har jeg en terning med masse kanter. Den har jeg bare til, ja, jeg vet ikke, hvis spillerne er veldig heng, og så har jeg lyst til å ha en CP-konkurranse for gøy, liksom. Vi vil terning om hvilken hull vi skal ha det på, for eksempel. Så greit å bare ha. Så det er alt jeg har i baggen. Takk for at du så på. Håper dere koser dere. Så snakkes vi.